0,1 da, som er 0,10 eller 0,100. 0,1 som er grenser. Det er jo 0,99 som blir kjusstart. Raskeste var bane 3 og 6. Har 0,133. Ja, det er bra. Det er bra. Bane... Det var... Simon. Simon og Simon. Bane 2... Nei, bane 1 har 0,135. Åhå! Jeg har ikke rett i dag. Bane 4... 0,147. Bane 2... 0,164. Bane 5... 0,185. Det er for sjakk. Det er 10 push-ups på takvaren.